en dag när jag var ut och på löpetur I skogen. Så var det var fint väder, men solen höll på och gick ner. Och så stoppade jag upp och så såg att det var skygge överallt runt mig. Men I toppen av det ene, den ene store fura mitt I skogen så var det sol. Och så var det et eller annet slags instinkt I meg som bare, shit, jeg må prøve å komme meg til toppen opp I sola. Jeg kan ikke forklare hvorfor, for at, jo, jeg var glad I å klatre I trær når jeg var liten, men det var mange år siden sist. Plutselig var det et instinkt, og akkurat som om noe I meg bare ble vekk til livet igjen. Så jeg spratt opp I trær, rett og slett.